Hei, mitt navn Geir Dvergastein. Jeg markedssjef på Nordpol. Helt siden jeg var ferdig utdannet i 1986, så har jeg jobbet med energi. At jeg, sammen med våre kunder, har fått lov til å være med på utviklingen av dette markedet, samtidig at Nordpol har blitt et blueprint for Europa, har vært en utrolig spennende reise. Det jeg skal snakke om i dag er et marked i endring. Et kortere og mer fysisk og volatilt kraftmarked vokser frem. Betydningen å være i balanse, handle seg i balanse, blir svært viktig fremover. Hvorfor det? Vi får mer fornybart, uregulert kraft inn i systemet i form av sol og vind. Dette vil skape mer volatilitet og større balanseutfordringer både for aktørene og systemansvarlige. Med flere kabler til Europa knytter Norge og Europa seg sammen til et enda tettere felles kraftmarked. Med EUs driv og målsettinger, regulatoriske endringer og et ønske om å utnytte kraftsystemenes ulike egenskaper smartere, både lokalt, nasjonalt og internasjonalt, medfører endringer i kraftsystemene og aktørenes agering. Alt skal bli smartere. Nytt markedsdesign, håndtering av fleksibilitet, krever gode, robuste systemløsninger og automatisering av kundens verdikjede ved bruk av API-er. Dette skifter endringen, så er det viktig at vi i bransjen samarbeider, har god, åpen dialog, at vi sammen kan finne enkle, smarte, men robuste løsninger. Er det noen utfordringer da? Nøkkelordet er, tror jeg, hastighet, fokus og omstillingsevne. Hvor villig er bransjen til å endre seg? Se muligheter og være proaktiv og løsningsorienterte. Nordpol tror at betydningen av å tenke partnerskap, finne den riktige partneren, både på leverandør- og kundesiden, vil være avgjørende og en kritisk suksessfaktor. Å være en fremoverlent aktør i kraftbransjen betyr alltid å være i balanse. Dersom man prioriterer feil i forhold til selskapsstrategi, blir liggende feil handelsmessig, og man havner i ubalanse, vil dette fort kunne bli kostbart. Dette ser vi allerede tydelige eksempler på i Europa. Økte kostnader, redusert konkurransekraft kan by på utfordringer for kundene. Nordpol har operert i dette markedet i mer enn 25 år. Vi er proaktive i dag og vil være her i morgen. Sammen med bransjen skal vi fortsette å utvikle gode løsninger. Gleder meg til reisen sammen med dere.